sarkastisk, og det er slitsomt. Det, jeg bruker ofte å si det sånn at det som alle ser er jo at vi har nå endelig en ny kirke og et nytt menighetssenter. Vi hadde jo en nedslitt kirke som var i så dårlig stand at den måtte rives, så da fikk vi mine første år i det vi kalte katakomben, altså foreningslokalet fra det gamle anlegget. Og så har vi da endelig kommet inn her. Det er det fysiske, men som de fleste i Norge vet, så har jo vi hatt en vikarbiskop de siste 9 år, altså biskopen av Oslo, biskop Bernt, har også hatt ansvar for Trondheim, og det skyldes jo ting som ligger heldigvis nå bak i fortiden, og som vi ikke driver og grumser mer med. Men alt dette førte til at det var virkelig en ny start her, på alle vis. Og det merker vi nå. Nå begynner det så, liksom å blomstre, både i katekese og det som er rundt det når det gjelder barn og unge, med studentlagene og med alle disse 120 nasjonalitetene våre, som vi stadig prøver å bringe nærmere hverandre. Så det er veldig morsomt, og så må jeg altså si samtidig ganske strevsomt. Og hvordan det er å være medlem her, jeg synes jo det er helt fantastisk, fordi at vi har jo røtter helt tilbake til middelalderen, og det er jo den viktigste tradisjonsbæren i norsk kristendom, det er jo Nidaros og Trondheim og Sankt Olav. Så jeg synes det er veldig flott å være en del av en bakgrunn og en historie. Og i dag er vi 21 nasjoner som er medlemmer her i denne kirka, i denne menigheten. Og det betyr at vi er helt universelle. Aktiviteter vi har jo da fra de små, da er det jo da katekese, konfirmasjonsundervisning, vi har troskurs, vi har Lexio Divina har vi, og så er vi mange fester der vi samles på kryss og tvers. Miljø, og vi har det kjempefint. Vi har, ja, vi har 3 messer på søndaget, for eksempel. Ikke bare 3, cirka 5 messer om søndaget. Og om hverdager har vi messe klokka 6. Klokka 6, så jeg trives fordi ja, siden jeg er katolik, og jeg fra min fødsel av, jeg trives veldig, veldig godt i denne menigheten, fordi ja, vi har gode prester og, ja, og andre menigheter, vi har det godt. Å, den er så vakker. Og den er så flott. Og den er, til tross for at den er ny, så har den en sånn god atmosfære. Mm. Så det er et kirkerom som du kjenner at når du kommer inn, så blir du omfavnet. Det er veldig bra. Og det er mange mennesker som ikke er sognet til kirka, og som ikke er katolikker, som kommer på besøk her. Og det første de sier alle, for en atmosfære. For en fred. Så her liker de å være alle sammen. Ja, jeg synes det er jo en grunntone som er veldig positiv. Og folk er veldig trivelige, for å bruke det uttrykket. Og så er det jo det at de er fremmede for hverandre mange. Og så er det liksom å få brakt dem sammen. Og der ser vi jo, det gjør meg varm om hjertet når jeg ser alle barn av forskjellige kulturer og forskjellige bakgrunner som leker sammen, og det hele går da etter hvert på trøndersk. Det lover godt for fremtiden. Vi synes det er veldig hyggelig med besøk, ikke minst selvsagt i Olsok, men kom gjerne ellers også. Vi tar godt imot dere.